Hei, Sara. Jeg vil bare prøve å forklare deg litt hvorfor jeg har gjort det jeg har gjort her, som svar på meldinga som jeg har fått fra deg. I denne besvarelsen, i besvarelse B, så er svaret skrevet med veldig riktige setninger. Setninger med riktig setningsoppbygging. Alle verb, substantiv og adjektiv er riktig bøyd. The fact, altså her har du glemt et ord som du ser her, og så har du bare glemt å skrive en S her. Her har du ment å skrive parents, men har skrevet pedants. Så, the fact that the children wear uniforms to school saves money. Parents can avoid spending a lot of money on designer clothes and fashionable accessories. They are used specifically to eliminate differences in the incomes of students, families, students and families, I think you would say here. School uniforms save children time in the morning by not having to stand in front of the closet, and I think you mean mirror here. Choose and match the day's clothes. The uniforms also make life easier for those who do the laundry at home because there are a limited number of colors to wash. Disadvantages. The obligation to wear them deprives parents and children of the possibility of freely choosing to buy clothes cheaper than uniforms. One advantage, and probably the most important, is that wearing the uniform suffocates and crushes the want under any circumstances. On the other side of the scale is social equality, which is certainly a positive feature. There are people who would prefer for themselves and their children to have the opportunity to express themselves through clothing, deciding for themselves what they will wear every day. Thus, with a uniform, young people who like to express themselves through fashion to stand out from the crowd with particular accessory or garment will find themselves disappointed and imprisoned in the uniform. Så skal jeg lese del 2, eller oppgave A. English language is important because it is one of the main ways to communicate and interact with other people around us. It keeps us in contact with other people. English language is an example for the importance of a language because it is the international language and has become the most important language to people parts. It is also English language of films, music. When I to learn English, I make a lot of friends. Sometimes I watch English move because my favorite language is English. Often I listen to music and sometimes I call with my friends. I have a lot of friends in England. Also, English is language fun and cool. Alle of the word use at school and school, work and school. Her hører jeg at du har to ulike måter å skrive på. Her oppe skriver du helt riktig med riktige setningsoppbygginger, riktig bøyning av verb, substantiv og adjektiv. Du har riktig tegnsetting, store bokstaver, alt helt riktig. Du har også brukt veldig mange vanskelige ord. Og så her nede så det skrevet på en helt annen måte. Derfor har jeg gjort det jeg har gjort. Derfor har jeg skrevet den kommentaren som jeg har skrevet til deg, for at du skal se forskjell på dette. Du kan bruke hjelpemidler når du skal skrive tekster. Du kan ha med deg informasjon om et tema, men du kan ikke direkte kopiere fra andre sine tekster. Du kan hente informasjon, men da må du skrive om setningene som du bruker, sånn at du kan vise at du har kunnskap om setningsoppbygging og grammatikk. Her blir
Disse to besvarelsene alt for stor forskjell på. Derfor får du den tilbakemeldingen som du har fått skriftlig av meg. Og det håper jeg du forstår. Ha det!